Lisam igjen, stadion Galatasaray hjemme mot Rosenborg, og Rosenborg skulle få merke kjøre. Andre omgangen sto ikke i stil med Rosenborgs innsats i første omgang. Rosenborg mister ballen på egen ballhalvdel, og Hakan Sukur gir hjemmelaget ledelsen 10 minutter ut i andre omgang. Elleve minutter senere, og Galatasaray på farten igjen. Bergdølmo header ut. Rosenborg sover. Og Arif løfter ballen over en utrusende Arason, og 2-0 til Galatasaray. Rosenborg løftet laget høyt opp på banen etter 0-2. Noe som også straffet seg. Sukur på løp. Kjører karusell med Basma. 3-0 til Galatasaray. Arason er atter en gang sjanseløs. Og en fullfortjent 3-0-seier til Galatasaray.